Ok, og tusen takk til Asbjørn Vie på Tangentene. Vi har med oss i dag også, så har vi Mats Horstad, som skal glede oss teknisk gjennom denne fantastiske sendingen. Så går vi rett på annonsøren i dag. Det er glassmester Holvik. Dette er en solid hjørnesteinsbedrift med verdiskapning i Sunnfjord kommune. De har brei allsidig kunnskap med røtter tilbake til 1967 med fokus på lokal verdiskapning, skreddersyr løsninger til de aller fleste prosjekter, tilbyr kortreist lokal produksjon av høykvalitetsprodukt i aluminium på halvbrennshøyre. De produserer alltid fra dører, vindu og hele glasfasader. De leverer og monterer varer fra Stavanger i sør til Ålesund i nord. I dag er de 39 ansatte fordelt på administrasjon, produksjon og montører. Er du ung og lovende og vil søke lærlingplass i en seriøst bra bedrift med flott opplæring, oppfølging og flotte fremtidsutsikter, så er dette her virkelig plassen å bli lærling. Så om du er en lærlingkandidat selv, har en son eller dotter, nevø eller niese eller andre som du tror kan passe inn, ja, da skal du ta kontakt med glassmester Holvik i nydelige Førde. Og tusen takk igjen for at dere valgte annonsering på denne ubeskrivelige, fantastiske, gode podcasten God Knall. Men det som vi må få spesifisere og takke veldig for, det er til Knut Holmen, som har sponset 2 weekendpakker på Knut Holmen med overnatting for 2 døgn. Det er utsiktsrom, det er 4-retters middag, havets festbord, det er verdi til over 7000 kroner. De som har vært der før kan i hvert fall anbefale, meg selv inkludert, fantastisk kjekt spa borte i gata der. Tur til Dosabu, fiske eller skjærgårdskrus, tur til Hornellen, som er vel Nord-Europas største sjøklippe. Nå er jeg helt oppe i yngende grunn, men jeg tror det er riktig. Ikke minst så har Jan Fredrik tent på ideen med kok og bad, altså en flytende badstu som skal ligge ute i havnebassenget der. Og der kan den altså ut og hete seg opp og hoppe ut i havet og kjøle seg ned igjen, og så kan du gjenta mange ganger. Ellers så er det jo fantastisk å sitte på kajkanten med Svein Inge Fosse og høre på gode historier og lyge og skryte. Så dette pakken her deler vi faktisk ut til den som tar den tøffeste og beste utfordringen som vi selv her skal kåre på et julbord som vi har i bakhøvet tenkt etter nyttår en gang. Så har vi fikk vi faktisk 2 av denne pakken her, sånn at vår eminente pianist inne i hjørnet kan ta med seg fruen på en romantisk weekend i Kalborg. Og så må de sende bilder og en tekst for hva de koser seg ute. Da skal vi til gjesten vår. Skal vi se hva er han hette igjen? Det var da Tore Fossen! Lykkelig gift familiefar i 50-årene. 2 barn i forskjellige kjønn, født og oppvokst i Førde, tidligere eier av Rein Design, nå markedsjef for hele Berge & Co. Flink å både trene og motionere, men klarer godt å skylle ned en kald god øl med god samvittighet. Generelt en knakende fin fyr. Velkommen i studio. Takk, Simon. Ja. Det blir kjekt. Dette blir kjekt. Ja, vi får håpe det. Ja, vi to skal nå ha det kjekt. Vi skal ha det kjekt. Ja, skal vi begynne sånn, hva er det av utdanning, sånn, er du skolert og sånn? Ja, når det gjelder... Det er sånn som vi ikke har snakket om før, kanskje. Nei, kanskje ikke. Utdanning, jeg vet knapt hvor jeg skal begynne henne. Ja. Men jeg kan jo begynne etter ungdomsskolen da. Ja. Da tok jeg først et år på handelsskolen. Ja. Ja, og så stoppet jeg der. Ja. Ja. Du slår meg. Jeg gjør det, ja. Ja, eller nei, jo, altså, jeg tok på en hanglende måte ferdig ungdomsskolen. Og så gikk jeg et år på Mo og Gjølster jordbruksskole, bodde på internat og greie, med mopedtid og mye moro. Ja, ja. Therese Andersen klarte å lokke meg til at jeg skulle søke ned på gymnasiet, for det var så lett å få plass der over det. Så, men det endte med, etter 3 måneder med innherdig innsats da, på gymnasiet, så ble jeg kallet, jeg og mor ble kallet inn til rådgiveren på skolen, der han rådgiver meg til, og kanskje finner noe som interesserte meg litt mer. Ja, ja, men du slår meg. Ja, jeg gjorde det. Jeg faktisk stod med 3 måneder. Det gjorde jeg. Ja, det. Men jeg kjenner fryktelig mange, jeg som ikke har noe særlig utdanning, men som har greit seg godt frem til nå i alle fall. Ja. Jeg kjenner folk, det er folk som dropper ut midtveis i 8. Ja. Driver vel Værland i Gjestehavn i dag, blant annet. Ja, ja, for eksempel. Ja, da. Nei, det er noen utdanninger, det er noe så som så. Men i dag så kommer du ikke noe særlig vei uten utdanning, dessverre. Så.
det må liksom ha disse der ja, det er først, sikkert godt og trygt å ha i bakhånd da. Det er jo, ja. Det er noe mye flinkere på skolen i dag. Altså, de har jo, det er jo mye, det blir tatt mye bedre hand om enn vi stakkarene, så blir pisket rundt og jaget. Ja, det er ikke sikkert vi var så interessert i å bli tatt hand om i noe stor grad heller. Vi var vi egentlig mest interessert i å gjøre oss ferdig med det mest nødvendige for så å komme oss i arbeid og tjene penger. Ja. Men militær, Bergen? Ja, jeg begynte jo tidlig å arbeide i avisa Fjerda. Kom inn da jeg var 17 år, og ja, så ble det noe militære da. Eller ja. Marin, kjekke tider. Var du på havet? Ja, jeg var ombord i båt to ganger. Det ene, det var en rokonkurranse nede på Madla, og så var jeg ombord i en ubåt oppe i Tromsø og bytte videofilmer. Ja, ja. Bortsett fra det, så hadde jeg landbasert marinetjeneste. Ja. Var det blå filmer forresten? Det hendte. Ja, ja, også, men det skulle noen helst ikke snakke så høyt om. Nei. Men det var jo et mannsdominert miljø den gangen, så langt flere menn enn kvinner. I dag er det jo litt mer likelig fordelt. Ja. Også, det var jo før MeToo og alt dette her. Ja. Så det var litt mer akseptert å kunne hygge seg med sånt på nattevaktet. Ja. Hygge, nå høres det. Det er noe, altså, folk, altså Kara i fengsel og sjøfolk, de finner vel løsningene i lag. Det er jo nødde til det, sant? Ja. Altså, du er jo langt, altså vi satt jo flere kilometer inn i et fjell, det var jo begrenset hva vi så av kvinner. Hva har du gjort på det? Jeg var det som vi kaller kryptograf. Faktisk sikkerhetsklarert strengt hemmelig. Ja. Ja da, satt med hemmelig, satt og tok imot meldinger fra øst og vest, og D-koder og koder. Og... Ja. Det jeg sitter en del film at det er ganske viktig i en krig. Ja, det er viktig. Det viktigste for oss var jo det at vi styrte jo oss i stor grad selv, og vi satt inn, vi hadde eget kjøkken, og vi koset oss med forsvarets reserveproviant og speilegg og sånt på nattevaktet. Og blåfilmer og Flashdance og Rambo First Blood. Den uklippa versjonen, den tror jeg har sett 26 ganger. Litt begrenset. Ja. Jeg hadde Rambo-kniven da. Jeg hadde Rambo-kniven. Ja, nei, så tøffer ikke jeg våre. Ja, det var med fiskekroker, og det var flint, og det var ja, alt mulig. Ja, det var tøft. Kompass var det på han, ja. Nei, men det er jo sånn med oss å ha vært i, enten vi har vært i marinen, eller herren, eller flyvåpen, eller hva det måtte ha vært, så er det noe du alltid vender tilbake igjen til, på fest og sånt. Det er historie om... ubrukelige folk og sånt. Jeg mener, jeg vet ikke. Alle har gått av, tror jeg. Absolutt. Det har vært, jeg tror jeg er kjekt for alle, selv om det er klart, ja. Det morsomme er jo sånn med militær, det er jo det at noen har jo voldsom ambisjoner når de kommer på rekrutskolen. De skal jo bli, sånn som for marinen sin del, så hadde de jo to litt attraktive poster å få fatt i da. Det ene, det var jo da å bli marinejeger. Det var jo kun det tøffeste som fiksa, og så hadde du de som kom hakket under, det var det de kalte for lettdykkere. Ja. Mykje samme opptakskriterien for dette her. Jeg husker vi hadde en ifra, jeg tror han var ifra Gursken utenfor Ålesund eller noe sånt da. Han hadde ambisjoner om å bli marinejeger. Ja. Det eneste var når du så på han, så du at fysikken, det var noe som på en måte manglet der. Han hadde vel sånn cirka, han var vel en 78 høy og vog noen av 50 kilo, og så rullet han i alle fall 15-20 sigaretter eller rullingser for dagen. Da. Ja. Og opptakskravene, det var jo harde. Jeg mente at han kanskje burde se seg om uten noe annet, men nei da, dette skulle han bli. Ja. Så på opptaksprøve da, så skulle du blant annet springe 3000 meter, og den skulle gjøre stunder på, jeg tror det var 12 minutter som var kravet. Og han stilte opp der nede da, på løpebanen, og vi satt opp i vinduet på kaserna og så på han karen der. Da. Det så jævla rart ut, fordi at han var så bitteliten inni mellom disse andre store karene der. Som, ja. Men det la ut, startskuddet gikk der, og første runde, da holdt han sånn noklunde følge med disse hine karene. Men på runde nummer to, da begynner han å sakke akter ut. Ja. Det han passerte og var ferdig med runde tre ganger 400 meter, så når han sprang sånn cirka 1200 meter, da bare skar han ut og inn på grasmatta der, og der spydde han. Noe så jævligt.
Så det var hastig karriere som sånn lettdykker. Da siste sagen, da gikk han med en kost inn på Håkons Vern. Så da tror jeg han gikk resten av tjenesten også. Men det er sånn, du treffer alltid mye, mye rare folk, og mye kjekke folk. Vennskap var jo faktisk livet ut. Det er jo det. Jeg var jo på Evjemoen, jeg. Ja, det var jeg også. Vi gikk omtrent på samme tid, tenker jeg. Altså, jeg var jo i Hæren, og jeg var 2 måneder på rekruttskolen på Evjemoen. Og jeg hadde ambisjoner om å bli fort ferdig. Så, og jeg var veldig lite interessert i det militære. Det var bare å snakke om, ja, det var min første ambisjon, det å komme seg herifra. Ja. Klarte du det? Ja, så jeg var jo der i 2 måneder, og så ja. Jeg ble overført til Heimevernet. For at jeg, historien at jeg skulle arve gard, ikke sant, ja. Og måtte overta. Så det var mange som brukte den for å ja. For kortet ned førstegangstjenesten til at jeg måtte heimverne. Ja. Ja, så det sånn var det for meg da. Jeg hørte en, så er det en andre historie. Han, for, et, det klart, en, altså, for det var jo mange som virkelig prøvde ut. Men han gikk bare rundt med målband. Og så målte han alt hele tiden. Han måtte koppa, bord og penne, døråpning og alt sånt der. Så, nei, det var feil. Det er feil. Dette er feil. Og, nei, det er feil. Nei, jeg har lyst til å skyte inn opp. Feil og peika. Og så ja. Han er, hvis jeg befaler, jeg skjønte jo at han vil jo bare ut, liksom. Altså, det er jo, men han ga ut seg. Altså, det prøvde jo å stramme han opp, men han bare tviholdt på at alt var feil. Helt til det, så ble han dimittert slutt, bare få han ut herfra. Og så målte han opp borten og gikk ut. Det var riktig. Men vi fikk også en del fine ture til Kristiansand, da, på helgene. Ja. Da var vi oppe på diskotek, da, Michael Jackson for fullt på den tiden. Akkurat da denne thrillerplata kom, mener jeg. Ja, jeg tror omtrent på den tiden der. Og... Jeg klarer Moonwalken. Nei, den klarer ikke. Ja. Jeg husker det var veldig mye Michael Jackson på diskoteket. På den. Det var veldig hot på den tiden der. Ja, men jeg husker også, for jeg var nok... Jeg husker ikke hvor lenge jeg var. For jeg var ikke hele rekrutten. For jeg søkte meg på sånne her UB, det som var kalt USK, eller hva det var før da. Det er vel bandlyst. Da hadde ikke du noe å gjøre. Jo, jeg kjempet meg gjennom hele greiene, ser du. Men i begynnelsen skulle jeg jo i gardene, så jeg var jo rekrutten på gardene på Evjemoen der jeg går. Og dette, så blir du kjent, tror jeg, sant? Og du blir jo jækla gode kompiser. Sant? Vi var nå inne i... At vi gikk i 3 veker, tror jeg, før vi tok av oss uniformen i hele tatt. Ja. Og gud, hva heter det meg den første kvelden vi skulle ned til Kristiansand og bestilt busser der og styre? Og så begynner folk liksom å skal ut av militæruniformen og kle på seg vanlige kle. Hva i helgoland? Altså, du ser at... Altså, du har jo aldri trodd hva, når det tar på seg. Da ser du mer sånn sivil hvem det er, sant? Han er jo den rockeren med nagljakke og greie. Men han er henne jo den doddisen med sånne her genser og skuldrene omtrent. Ja. Det er... Veldig løye. Nei, sånn sett er jo uniform ganske greit. Ja. Du har jo aldri fått den tonen med deg med de sivile klær. Nei, det går jo ikke. Ja. Samme på skolen også. Bare innført uniformsplikt på skolen også. Ja. Så har du slått på litt rød presse, så er blant de unge. Ja. Alle like. Engelskmenn har det jo fremdeles. Ja. Australien også, tror jeg. Ja. Ja. Skal vi slå et slag for uniform i skolen? Ja. Ja. Det er det. Så jeg har spart masse penger på da. Åja. Ja, og det tror jeg var mye positivt med det. Kjøpe presser, du sier, at det skal ikke dårligere boblejakke enn de andre har. Og... Ja, for det er jo helt bort til natt, da kan jeg kjøpe enkelt. Alle sier Instagram-profilene, vet du, sant? Alle sammen i samme klene. Ja. Helt rått. Ja, ditt. Ja, nei, den har vi hamret igjen nå. Skal vi se, vi har jo med oss en tidligere lottomillionær her i dag. Hæ? Jeg må få presisere at det var Joker. Var det Joker? Ja, det var Joker. Ja. Ikke Joker Nord. Det var jo det jeg trodde først. Ja. Det var 3,2 eller? Nei, det var rett i underkant av 3. Rett i underkant av 3? Ja, det var det. Er det mer igjen? Nei. Ikke det hele tatt. Det er gond. Dette husker jeg snakket med deg for mange år siden. Du var helt fast, både du og Inge Lisbeth, at dette... Det skal kose seg med. Ja, men altså, det er jo ikke vits å vinne penger hvis ikke en kan kose seg med det. Ja. Og, easy come, easy go. Og lik skjorta har jo ikke lomma, så det er bare å få brukt det opp med en gang og leve mens en kan. Og slå litt stort på den berømte tromma. Så, så er det fort gjort. Det er ikke noe sånn uoverkommelig sum å kvitte seg med dette der. Nei, altså for det la du ut på en 10-15 år, så... Ja, det begynner det jo å bli noen år siden, ikke? 8-10 år siden snart, ja.
Nei, da, det kan vi bare beklage. De er vekk. Vi er back to basic for lenge siden. Mange gode minner. Ja, vi reiste jo mye. Dere har jo vært veldig flinke å reise. Ja da, og det prøver vi på å være enda også. Ja. Men, og så har du funnet ut litt hvilke plasser du reiser, og hvilke plasser du ikke reiser til igjen. Ja, nei, altså du reiser jo for eksempel ikke til Egypt. Det er jo å be om trøbbel. Uansett hva en florianer sier, som du treffer på flyplassen. Ja, ja. Nei, folk som elsker både Kairo og Ante og pyramider, det er flott å se på bildet, men å sitte et døgn eller to på potta og bli dehydrert, det er ikke noe særlig. Tyrkia kan vi bare avskrive også. Ja. Nei. Nei, besteplassene, vi har jo lagt vår helse på Thailand da. Ja. Caron Beach og... Har du vært oppe og sitt denne statuen også? Nei. Thailands mest... Fortell akkurat da. Ja, Thailands mest... eller jeg tror faktisk det er den mest besøkte attraksjonen i Thailand. Det er en sånn svær Buddha-statue, den her på Caron Beach, Phuket. Og den ser vi fra hotellet som vi... alltid bor på. Ja. Det tar sikkert kanskje 30 minutter å gå opp der. Men vi har ikke hatt tid enda. Det er så travelt å være der nede. Sant? Det skal bades, og det skal solas, og det skal drikkes øl, og etas middag og sånn. Så vi har fremdeles ikke fått opp. Men vi ser den fra hotellet, og jeg tenker at det er jo... Skal man ikke bruke opp alt med en gang? Å ha noe til gode. Ja, det er det. Så, kanskje neste gang. Det blir kanskje rullestol du kommer opp der til slutt, kanskje. I en alder av 93. Ja. Eller? Ja. Først og fremst blir det å åpne opp igjen landet nede, så vi får komme inn. Da. Forløpig er det jo stengt der nede. Ja, ja. Vi får vel knapt nok lov å reise ut fra dette landet. Så, ja. Jeg tør ikke tenke på hvor det kommer til å bli fremme. Altså, dette her med flyselskap og alt nå, det går vel... Ja. Ja, nei, det som skjer nå, det er jo bare tragisk. For alle. Ja, for flyene, de står også. Altså, det så jeg at det er ganske dyrt å likeholde et fly som skal bare stå i ro. Og etter hvert sitter det begynner å gå konkurs, og ingen... Så ja, altså det, når de får lov å begynne å fly skikkelig igjen, så tror jeg det er lurt. Og så venter et par, tre år, sånn at de får sjekke ut hva slags fly som egentlig har tålt å stå i ro. Ja. Nemlig, jeg så et eller annet på nyheten mitt der, at de må jo hele tiden starte deg opp og kjøre deg opp på turstall og alt, for det er jo ganske mye fin mekanikk inne der. De ser jo beregnet på å gå kontinuerlig. Ja. De plutselig står i ro i et år, sånn at så det, ja. Ja da, nei, men vi lytter være optimister og truer på at ting skal ordne seg og... Ja. Vi kan ikke, vil du bare forholde oss til situasjonen som man er i dag? Jeg er litt sånn som meg, jeg har innsett for lengst at dette kommer til å gå på skogen, hele greiene, sånn som det har utviklet seg de siste 100 årene. Så dette, det må jo gå til det under oss. Men bare ta det med et smil og kose seg, så kan hende det hele vår og neste og neste og neste generasjon. Så, ja. Nei, vil du bare akseptere nå, sånn? Nå plukker vi plast og gir gass på det. Ja. Så, ja. Ellers så, det er jo litt artig. Nå, du og Inge-Lise har rest mange, men du reiser jo alltid på gutteturer også. Sant? Og, ja. Og da kan du jo ha hjem igjen, altså, hvis han skal drikke rødvin. Å ja. Oh, ja, du tenker på deg greiene, ja. Jo, det er jo to måter å reise på tur på. Du kan si, det ene er å reise med kone og familie, og det andre er å reise på guttetur. Ja, ja. Og nå har vi vel for så vidt vært god på, eller har vært bra god på begge deler da. Ja. Men så har jeg jo en sånn lidelse, da, eller hva jeg skal kalle det, litt sånn plagsomt, det er at jeg plager meg at jeg skjelver. Ja. Skjelver både på hendene og i nakken. Jeg får si, av og til nesten ingenting, men av og til får du meg. Ja da, nei, dette der varierer veldig. Nå var jeg faktisk, senest på mandag, var jeg inne og hadde en ny runde i trommelen inn på sykehuset, for at jeg skal se om de finner ut om det er noe galt oppi der. Ja. Altså, at det er noe galt oppi der, det er jo helt sikkert. Det er, men om det er noe alvorlig galt, da, sånn som det er. Da, nei, så det er noe, satser vi. Nei, så har du noen skjelvinger da, som, og den kan komme hvor tid som helst, og noen ganger verre enn andre tider. Denne kontrollerer ikke jeg alltid. Men vi skal jo være såpass ærlige og si det at når du har vært på guttetur og har drukket litt øl daglig. Jamt daglig, ja, og sånt, så ofte blir, så blir ikke denne skjelvingen noe bedre. Tvert imot, det blir verre. Så... jeg antar at du er frem til historien nå fra en Gran Canaria. Ja, jeg kan jo ta over, det er ikke så farlig. Så. Nei, vi satt nå på flyet på vei hjem igjen, da, og ferien var på en måte avsluttet, men du kjente jo på det at på veien hjem igjen så kom jo det der, det begynte å skjelve litt, og så tenkte jeg at
jeg har jo skal ikke kjøre noen bil når jeg kommer til Flesland, så ja. Kan jo bevilge meg bokser eller kanskje litt av rødvinsflaske. Ja, ja. Ja da, det gjorde jeg. Men den boksen gikk ganske greit for ned, for det nok med å kunne holde noe rundt sånn. Så. Ja. Ja. Men så prøvde jeg på den rødvinsflaske. Det jo en sånn liten plastflaske, og så det da et sånt tynt engangsglas i plast. Så jeg satt og las i en bok der da, så hadde da min gode nabo og venn Kjell Arild Knudsen sittende ved siden av meg, og borte for han igjen der satt en engelsk mann. Og jeg begynte å slå opp i det der glaset der, og Kjell Arild han skjeglet bort på meg og så det at jeg skolv rimelig heftig, så han sa at du skal ikke bare ta og vurdere og drikke den rødvin fra flaska vel? Nei, dette går fint da. Så jeg tok noen grønner og få i meg en slurk der og las litt videre og kjølte litt, den stiger jo når jeg gjør noe sånt. Og så prøvde vi på igjen, men akkurat da så kom det denne skjelvingen, og ikke bare at jeg skalv i neven, men det blir nakken også, sånn at det bang! Og der tiksa jeg samtidig, sånn at da strødde jeg det som var av den rødvinsen opp i alle plasser, og du aner ikke hva sånn cirka en desiliter rødvin, hvordan det kan se ut på et fly, altså det er helt forferdelig. Det var rødvin i trynet, det var rødvin på armene, det var rødvin på seta opp etter veggene der, og han er en engelsk mann, han trykte knappen opp, vet du, sant, og flyver til han kom og sa det at, han sa, oh, we have an accident, og oh yeah, oh, sa jeg, oh. Så får hun springe han og komme tilbake med masse våtservietter og fille, og jeg skulle begynne å kjelle Arjen og sa, jeg slapp av det, forresten, jeg skal ta det av. Her. Og han vasket og styrte på der en halv time, og da så det noklunde greit ut rundt oss der. Og greia var at når vi da kom frem til Flesland, og han der så satt i passasjersetet framfor meg, røste seg, og han hadde på seg hvit skjorte, og da var hele nakkekragen på den hvite skjorte, den var full i rødvin, så han fikk sikkert et kjempeforklaringsproblem når han kom hjem til sikene, og han kjente ikke vi, så hvor det gikk, det vet ikke vi. Men så kom jeg på toalettet til dette der, jeg måtte jo tisse til denne turen der, og jeg hadde ikke vært røstende fra setet fra jeg sette meg ned til jeg kom hjem, så etter 5,5 time så var det på tid å gå på do. Ja. Og når jeg da kom inn på do og fikk se meg selv, når jeg stod og vasket meg på nevene, og så meg selv i speilet, så jeg det at denne grå luggen min, den hadde fått sånn lilla farge. Omtrent så disse her amerikanske damene som skal pynte seg og være litt sånn der. Det var ikke en kjeft, så hadde jeg sagt noe om. Og tro meg, det gikk ikke vekk med vatten heller, så jeg måtte til med shampoo når jeg kom hjem for å få tilbake igjen den fine grå fargen min. Det så ikke ut. Men det er sånn, vi må bare le av sånne ting. Det er bare, vi kan ikke, ja. Sånn det er liksom en situasjon når det skjer. Altså, en ting, hvis du skjer, har det skjedd på vei ned, sant? Så ser det et helt annet. Du er så mye mer giret, du svarer for det. Altså, men etter en veke på hjemme, du har ikke lyst på noe forstyrre til oppmerksomhet eller noe helt annet. Nei, det er ikke det. Du higger etter mest. Det her er jo det som vi kaller for vedlikeholdsveka. Vi er en gjeng som reiser ned til to karer i kretsen. Ja, dere har jo til og med arbeidet opptrykk til kjort. Og, det er ikke det. Nei, ikke, nei, det har ikke vi. Det, du tenker på noe annet. Da. Men nei, men vi har med oss streikevester og sånt. Gule vester står streik på bakpå, sånt ikke vi gjør noe sånt. De to som eier den nede som må ta seg av med likeholdet. Ja, så ser vi på. Ja, ja. Ja, men altså, det er jo alle roller skal fylles. Ja, ja, noen skal se på. Ja. Ellers, det er, ja, jeg har notert med noen litt sånn stikkord her og sånn. Du er jo alltid, alltid i godt humør. Hva er det? Nei, det tror ikke jeg at jeg er alltid i godt humør. Men Karsten Isaksen, hvis dere husker han er prest og motivator og sånt, han sa en gang det at livet er for kort til å hisse seg opp over bagateller. Ja. Og det er jo stort sett bagateller som får folk litt sånn sur og grinete og sånt, hvis en ser det store bildet, ja, over hva en klager på og sånt. Så jeg føler det at det å gå rundt og være sur, bare for å være sur, det er så, ja, det er ikke noe poeng i. Så jeg må heller prøve å glede seg over de tingene. Glede seg over å se arbeidskollegaer, glede seg over å se familie, glede seg over å treffe kompiser på fotballpubben og sånt. Og så er det jo noen velger å være også, på en måte. Altså, til en viss grad i hvert fall. Ja, det er ikke noe, jeg går ikke rundt og tenker at i dag skal jeg være så enormt blid eller noe sånt, men jeg tenker ofte sånn at det som, det er jo klart, det er jo
fryktelig irriterende å sparke tåa inn I dørlist og sånn, men det må ikke gå ut over arbeidskollegaene mine resten av dagen, fordi at jeg hadde en litt dårlig start på den samme dagen. Sant? Ja. Det, prøv å være litt positiv, se lyst på ting. Ja. Ikke minst, ja, det handler om å være litt, hva skal jeg si? Ikke løsningsorientert. Nei, men finne de tingene som gjør glede seg over. Ja. Ja, men det viktig. Det veldig, og så det jo sånn, veldig viktig. Det smitter så mye. Jeg skulle akkurat til å si det. Du jo en mann, du også, som stort sett ler og har det godt. Og en to, så blir det jo mye, historien blir så mye kjekkere. Det blir jo det. Vi kan synes det at det kjedelig å betale både skatt og bompenger, og dieselprisene høye, og sånn. Men livet blir ikke noe bedre om du setter banna og steiker over det. Nei, altså, jeg kjapp og svelger sånn sted. Altså, sånn bompenger, satan, men og så ferdig mer. Mens jeg hører på enkelte sånn at de, nei, faen, nå, hvis jeg har kjørt innom bombringen, det ligger det I hovedet, da skal jeg, altså, da, dette her skal jo, altså, det går ikke an å leve på et aviser der, svelden og driten og bli ferdig med det. Ja. Men det jo litt sånn, det jo litt rart vi inne på dette der, med hvor mye vi har å irritere oss over. Altså, sånn, hvis en leser litt på disse her, kommentarfeltet til avisene på, eller på Facebook og sånt, altså hvor lav den terskelen blitt for å virkelig ta løst der, og hvor synd det på oss. Og det, altså, tenker jeg av og til at se noe ned til Aleppo, eller Moria, eller noe sånt. Se hva slags problem folk har. Få timer på et fly. Ja, så du der. Ja. Da kan du kanskje begynne å klage litt og sånt. Og så er det likens dette med ærligheten. Hvordan kan du tørre å sette deg ned og skrive så mye drit? Ja. Mens du... Ta så ring til vedkommende som eventuelt har skrevet eller sagt noe eller ment noe, og ta det samme med deg der, per telefon. Og se om det funker på samme måten. Nei, det altså... Nei, det bare trist. Folk må kjerpe seg. Nå jeg lastbilsjåfør, og da dermed med det lastebilsiden på Facebook. Og, altså, du vil ikke trykke hvor det bærer løst. Du snakker om å hente fram popcorn og sånt, men der kan du bare lene deg godt tilbake, for det kan være liksom en som har stilt et spørsmål, og så det sånn 418 kommentarer nede. Og der er faktisk litt en god knall. Altså, det bærer helt løst. Ja, det men det samme jo bare å gå inn på disse her forumene for elbiler og sånn Tesla, eller noe Volkswagen ID3. Men også, det mye det samme siden. Hvis du ser... Ja, så I førde kan du si det. Altså de som alltid hakker og angriper og sånn, det jo ofte mye samme personer. Det det. Vi har noen gjenganger da. Ja. Vi skal ikke begynne å nevne navn. Nei. Men, da blir det vårt kommentarfelt. ja. Kanskje vi får en god tråd nå. ja, får en tråd litt også. Ja. Nei, ellers så tenkte jeg, dere jo jækla flinke... Jeg tror jeg sa det til dere på nyttårsaft der også. Dere jo en venngjeng fra barndommen på en måte, så hengte vi I lag, både gjennom oppvekst med unger og alt så og veldig flinke å være sosiale, både høgtid og helger. Ikke det, jeg ser før med du kan si at dette bør andre litt flinkere til. ja, nå ikke dere forutsetning for å si hva andre gjør rundt omkring, men det jo rett som du sier, vi jo en gjeng og vi trives godt I lag. Ingenting jo bedre enn at når en del par trives I lag, sant? Ja. Så får en gjerne med ungene til de samme, og vi kan samles til nyttårsfeiring eller noe sånt. Vi hadde jo planlagt en ferietur I sommer, så selvsagt gikk I vasken, da, men, med tre familier og unger og sånt, og Ja, dette jo sånne ting som gjenner med på... Altså, en ting at det liksom tradisjonen I dette her blitt, og sant? Vi har blant annet nyttårsaft som vi feirer... Ja, det melder jeg med litt på, sånn uanmeldt. Ja, men det jo sånn, altså, vi jo I utgangspunktet gjestfri og åpne og tøkke imot innspill og sånt, I alle fall til en viss grad, og så ser vi hva promillenivået ligger når du kommer på og spør deg pent om det kan reise hjemme etter en stund. Ja. Neida, det for stort sett varme oss. Men det kjekt med sånne ting. Det kjekt å ha gode venner og møtes I lag med god mat. Ja, for dere jo alle flinke å være sosiale, på en måte bruke plassene våre, om det være til puben eller restaurant. Jeg tenker dere veldig flinke å være sosiale. Jeg tenker jo også det alt for mange
mange som gror fast hjemme. Mm. Nå er det jo sikkert mange årsaker til det, bare økonomi og alt det, og sånt der. Men jeg trenger jo ikke å være storkar for å gå ned på puben og drikke 3-4 øl. Og, nei, og det synes jeg langt flere skulle ha gjort. Altså, enten det er noe å gå på kafé eller gå på pub eller gå ut og etter middag og sånt. Fordi at det er jo igjen med på å opprettholde et tilbud. Det er jo til Knutson sier, vi må jo holde AS Norge i gang her. Ja. Jeg bruker det jeg har. Altså, ja, jeg har ikke mer å gi. Ja, nei, og vi prøver jo så godt vi kan, og noen av oss selv hvor mye vi prøver, så bruker jo enkelt etablissemang under allikevel. Ja. Men det er jo klart, vi kan jo ikke, som han sa oppe på Jølster en gang, det var diskutert om fjøsen hadde livets rett, og at folk måtte bruke den mer der oppe. Og da var det jo en gjørsning som sa at ja, vi kan gjerne bruke mer, men vi kan jo faen ikke bli alkoholikere hele gjengen for å holde livet i den der puben der borte. Og det er jo noe der, det er jo en balansegang også. Du. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Noen vil vel mene at vi kanskje er på det nivået. Men, nei. Nei da. Nei, men det er det. Jeg tenkte at det er også, ikke være så redd for å havne i den skuggen, for en vet nå selv hva en er og står for, alt sånt der, og dette, ja, ut og kose seg, og bruke, og være sosial, og være med på det som skjer, på en måte. Nei, det er klart. Da synes dere er jækla flinke. Det er viktig, men det er kjekt å gå på treskeverk og se fotballkamp og møte noe. Da kjenner vi litt forskjellige folk også, sant? Altså, det er ikke nødvendigvis de som bare omgås med daglig. Men vi traff jo Trønderpar her i sommer. Det gjorde vi. Det var jo suksess. De kommer i hvert fall på trøkken, tror jeg. Ja, det er i hvert fall helt sikkert. Ja, de har fått sitt kontorlokal av våre, og fasilitetene våre. Alle filmene våre. Så fikk de masse øl. Det gjorde de. Det var hyggelig, det. Veldig kjekt. Det var det. Ja, det er også jo sånn, altså, du sier jo aldri nei hvis jeg ringer og spør om et eller annet. Da jeg måtte på jobb selv. Nei, nå er det regel litt på det. Jeg kommer jo litt om, men alltid spørre på hva du kommer til å spørre om. Det var jo så jeg satt og tenkte på, for det ringte jo, det er jo disse entusiastene som kommer i Sapeta-biltene. Altså, det er jo biler som vi virkelig setter pris på Kjempefestivalen. Og da jeg var jo på en rundreise her i sommer på ferie med unger og alt, og skulle gjøre her en søndag, og selvfølgelig skulle jeg reise på jobb. Og jeg tenkte, hvem er som kan ta deg med og vise, ta deg liksom imot til Førde nå, og kanskje ta øl med deg og prate, og liksom lage litt god stemning. På en søndag, sant? Alle er jo sletene, det er ikke... Tore, for fuck! Tore, kan du ringe og ta kontakt med deg, og så bare ta deg av deg og vise deg litt rundt, og opp på campingen og ned på hotellet, og bort på kontorlokalet. Ja, jeg er inn gjennom 1,5 time, så da er jeg der på bletten med en gang. Ja, det passte jo fint. Vi var jo kommet inn til Førde. Vi hadde jo vært på Værlandet den helgen der med båttur. Ja. Båttur med mye de samme folkene som vi da feirer nyttår. Ja. Selvstøtt. Og så var det jo nok fotballkamp på hotellet da. Ja. Og så... i og med at jeg kom hjem med båt den dagen, da så fikk jeg noen til å kjøre bagasjen min opp og sette den på trappa hjemme hos meg, fordi at hun var gift med, hun var ikke hjemme. Ja. Så gikk det et par timer, så kom det tekstmelding fra hun, da var vel klokka sånn 7:30 eller noe sånt, og så stod det at ser bagasjen jeg kom hjem, hvor er du? Så jeg svarte, jeg er på hotellet og ser fotballkamp. Ja. Ok, smilefjes i hjertet, sånn, ja, sånn som hun bruker å sende. I alle fall av og til. Ja. Og så får vi da inn på campingen til disse her med Peterbiltene. Da har du først vært ut på trøkken og hentet litt proviant og litt chips og litt sånn, og sett oss inn der. Når klokka var 12, så kom det en ny melding fra hos Øyvind. Det står at hun var oppriktig bekymret for disse fotballspillerne som fremdeles holdt på hvis ikke kampen var slutt. Nå synes du at det var vel 4 timer. Nå måtte de begynne å bli sleten med disse karene som spilte. Så da sendte jeg hjertet, og så kom jeg hjem. Ja. Det høres ut som dere har det veldig bra. Ja da, vi har det. Vi har det greit. Ja. Mange hadde vel fått et surere... Dessverre. Ja, nei, men vi har vært gift såpass lenge at vi har skjønt at vi må gjøre hverandre litt slack. Ja. Bra. Det skal jeg ta med meg via. Henvis til meg. Ja, det skal jeg gjøre. Neida, jeg skal ikke klage helt. Ja, det er bra. Skal vi se. Du er jo veldig flink å sende ut julekort.
Som om ikke du er travel nok med når du drev rein design og jobba 19 timer i døgnet. Og... Ja. Ja, nei, disse julekortene, det er jo... det er vel to ting jeg egentlig har ansvar for når det gjelder jul. Ja. Det er å sørge for at det blir, kommer julepølse i hus, og så er det disse julekortene. Ja. Det er jo litt personlig. Det er ikke skrevet for hand, men det er jo liksom en sånn oppsummering av året. På, det er jo sånn. Da sier man alene kanskje litt sånn småsvett når dette kommer ut. Ja, for de får jo ikke sette seg her før de er ferdigprodusert og trykt opp og klar for distribusjon. Så der er jo litt bilder og sånt på tekster, og det er omtalt litt sånn. Det kan være alltid fra første gangen og datteren vår fikk mensen til andre ting og sånt. Altså, det er liksom bare en sånn, det er en sånn liten statusoppdatering gjennom året. Ja, det er helt fantastisk. Ja. Bilder av bestemora til kjæresten til Simen, for eksempel, inne der. Sant? Så, ja. Så fortjener jeg en plass der. Sant? Så krydder du dem med litt sånn småterier. Ja, ja. Ja, litt bilder av naboer og de som vi ellers frekventerer med. Men kan ikke vi ta og få Asbjørn til å trakke til på... tagentene, og så kan du tenke ut det, for du har en del artig historie med ungene opp gjennom oppveksten og litt sånn og mener jeg. Nei, jeg vet ikke om vi skal ta så mye. Yes, det er ditt jeg tåler deg. Deg, tenk på resten av slektet. Neida, hold deg innenfor komfortzonen. På en dag, ja. Og du gjorde det, ja. Vet du, du har så mye at jeg trenger ikke ta noe på meg i dag. Altså. Nei, jeg vet ikke, men nå skal du være klar med at bordet fanger, og jeg skal fort kunne servere noe tilbake hvis det er noe. Okay. Nei, ikke noe. Men Mordi har jo styrt kiosken på Førdhuset i alle år, helt på seg. Ja, ja. Ja. Det var jo to knallerter, longfingre knallerter. Den tåler vel dagens lys. Ja, vi må holde navnet under, kanskje. Ja, det skal vi gjøre. jo, det hadde jo seg sånn at mor min, hun hadde jo ansvar for den kiosken der borte fra det åpnet Førdehuset i 76, var det vel. Det var ikke alltid like kjekt at det var mor min som jobbet i den kiosken der, for det begrenset jo mine muligheter til å drive fanskap der borte, da. Ja. Så jeg måtte jo finne andre arenaer. Men det var noe så. I alle fall så var det det at mor og far min, de var en tur på, til syden, det var sikkert ned på Bahia Feliz, jeg tror det var mye nær der i resten. Og der var det blitt kjent med et annet par, så de var noe litt sammen med og åt middag og på stranda med og sånt. Og en dag der, da kom det to kjekket seg fra distriktet her, og bort av de helste på mor min og far min, og presenterte seg. Jeg uttalte det sånn at det er så hyggelig å se deg i fru Fossen her og sånt. Og, ja. Mor min kjente jo godt til disse karene der, og hva de stod for de var jo kjent for å være litt langfingret og litt... Ja, og så... lurte på om de kunne få spandere på deg noen drinker der. Ja, mor min, hun ville ikke ha noen drinker av disse der karrene der. Ja, men de insisterte på å kjøpe, så de for av gårde. Disse der paret som foreldrene mine var blitt kjent med, de tykte at det var to usedvanlig kjekke, flotte ungdommer, høflige fra området her. Da.
när jag kom tillbaka igen och serverade drinka och pratade lite och försvant. Och det där från, jag skulle inte om det var från Kristiansand eller något sånt. Det var i alla fall så imponerat över dessa två karan där. Ja. Checka folk. Och de tänkte mig sitta, ja du skulle bara visst. Och så färdig med dagen där och sånt. Och låda lopp i reception. Jag tror det var en sån här lopp i reception om att hon måste ringa hem. Då hade det varit inbrudd på fördehuset och pengarna i sejfen på kafeterien. Det var vecka. Och de tog så de misstänkte för det var antagligen det samma som då hade spenderat drinkar på mor och far med pengar så de hade stjålit från oss. Det är nog med fräckhetens nådegaver och så vidare. Det är ju inte möjligt. Va? Nej, det ska inte vara möjligt. Men, så någon trend bara. Start. Det är då världen inte blir stor. Ja, det är liten. Nej, nej, det är klart för det till. Så låg det ju pengar i så säger fan. Ja. Nej, det är ju livssamfund och... Ja, nej, nog är det inte. Nog är det inte att hjälpa. Den drömmen om att rana en bank, den är på en måte skrinlagt. Ja, nej, nu är det ju. Du må data. Men Norge blir svindlar för mycket mer än Nokas ran nu, såg jag. Men, ja, men det... Men det är klart, när inte det hagla finlandssättet, så då man måste få inte det samma uppslaget, liksom. Nej då, så är det ju vet, 200 miljoner här och, ja. Och sånt. Det är ju något fond och något sånt. Det skulle ju i utgångspunkt ha gått till Angola eller en eller annan krigshärja land. Och där var det ju uansett så mycket korruption att dessa pengarna hade väl aldrig kommit fram där. Så det egentligen var tilltänkt uansett. Så det ligger rätt att några kältringar nere i Brasil och sånt får tak i det. För då hoppas jag kosa sig med det. Det får ju öppen. Det är ju lite sånt, det är antagligen som är med sådana lotto och joker i vinster. Sån easy come, easy go. Ja. Bruk det mest du har där och så ser du... Kan hända ramla in och mer senare. Kan jag veta. Ja. Naken på stölen. Det är det nog. Du har gjort research nu, Simon. Ja, ja. Akkurat, alltså, skolemässigt, sånt där. Jag klarar inte att huska i fri minuter vad jag läste en gång i timmen som var. Men det kommer till historia. Det bara lima sig i hjärnbarken. Ja. Naken på stölen, ja. Jo, det var faktiskt... Men nu är vi någon år tillbaka i tid, alltså. Det är vi. Det är inte, det där är inte av nyare datum. Men då jag och sen kamrat, han... Jag ska inte nämna namn då, men... han är nog döpt Hammar till ett namn. Brot är en kamrat av mig. Ja. Ja. Vi fant ut att vi skulle ha en så kallt alternativ helg. Ja. Det vill säga, inte bruka snus, inte dricka alkohol och inte resa på fest. Ja. Och då var lösningen den var att resa upp en stöjl in i Könlandstöjlen i Angedalen. Och där hade vi tagit med oss rikligt med mat och vi skulle överleva den här helgen där uppe utan rusmedel. Ja, ja. Och detta gick ju bra då vi kom upp fredagen och så var det kärn där uppe badade vi lite i och så fant vi ut att vi skulle stå och köra till Malta. Ja, det var några små spann inne i det där selet som vi övernattade i där. Jag husker inte vem som kom på det, vem som hade idén till det, men vart jag fallit att vi fant ut att vi skulle gå nakna när vi skulle stå och plocka oss av molterna. Och vi syns ju själv, det var jävla morsomt. Då, så vi tog honom upp förbi granskogen där och kom upp på snöfjället där. Och då är det ju en gång sån att molterna, de står nog gärna upp i lite sådana myra och lite sådana. Vi gick och trackade där uppe. Molter var det i grund fryktligt dålig med. Så vi hade nog stegat runt där i en timme eller två, så fann vi ut att nej, drit nu är det som molten. Plukade några blåbär när i skauen längre nere, så på vägen ner. Och så begynte vi på returen då. Och så hörde vi då att då kom folk. Vi kunde inte se någon, men vi skönte ju att det var liksom ner under en backekam längre framme då. Och här var ju gode rådyre. Och lyngen var väldigt lite hög. Ja. Men vi fant nu i alla fall ut att vi får springa ut av stien här och så hiver vi oss ner i lyngen och där ligger vi och prövar att vara så stille som möjligt.
Og vi var ikke så forbannet langt ifra den der stien heller, men der lå vi, og der kom det da to godt voksne damer, i hvert fall i våre øyne den gangen. Det var sikkert 40 eller noe sånt, og de skvaldret i vei, og jeg og han lå da pipnakne bort noen meter fra der, og så sier jeg da, Mr. Hammar. Det piller det tanta mi! Det piller det tanta mi! Og du vet, da er det enda verre å holde på latteren, og så hindrer at den skal komme ut. Og, vet du, men vi gredde altså å knipe igjen. Og disse damene, de passerte oss og forsvant, og så oss ikke. Og om de gjorde det, så gjorde de i hvert fall ikke tenkt det å se oss. De ville ikke se to nakne gutterumpe ligge og lys i lyngen der. Og så... Når vi følte at det var kommet på såpass lång avstand at ikke de kunne, i hvert fall ikke kunne se hvem vi var, så la vi på paling og begynne å springe ned gjennom. I hvert fall sånn at vi kom oss inn i skogen der da. Ja. Og når vi først var nå kommet i fart, så fant vi ut at vi skulle springe kapp ned til dette selet da. Og da greide jo selvfølgelig Mr. Hammar å vrikke foten. Ja. Og hvem må hjelpe? Det er han som ikke har vrikket foten. Og når da to nakne menn, eller vi var ikke helt nakne, vi hadde jo joggesko på oss da, kommer da tett omslinget ned til det selv, så er jeg i hvert fall fryktelig glad for at ikke vi traff flere folk på den turen der. Jeg ble ikke snakket mer om dette. Nei, det så i alle fall ikke bra ut. Så, det vi kunne... konkludere med etter det greiene der, det at ræva, den er veldig lite utsatt for sollys, sånn generelt sett, gjennom hele året. Det er vel det uttrykket, der sola aldri kjenner. Ja. Så du nå med hvor solbrenn du kan bli på ræva i løpet av et par timer på Snøfjellet. Så, ja. Nei, så sier jeg så har jeg har brukt å være påkledd når jeg har plukket målt sånn i ettertid. Ja, ja. Jeg har funnet ut det bare. Ja, jeg har hatt noen runder i gang, men det er stort sett i bokser og fjellsko, liksom. Men ja. Det er det hett og sommer, og det er godt å hive av seg. Men jeg forstår den dag i dag. Det er ikke hvorfor vi fant på akkurat dette. Der. Ja. Ja, det var sikkert for at vi skulle få dagen til å gå mot andre kolleger. Det var noen spenning om året, noe annerledes. Ja. Jeg tror ikke vi hadde noen forventninger om noe. Ja. Men for å si det sånn, det er ikke... Ja, det er ikke ulikt, sånn som jeg og han broren kunne ha funnet på. Det er alltid noe liksom ekstra seg gøy. De hygienene, dette da. Det er jo deg, et eller annet galt med. Ja, og det må vi bare akseptere. Du får ta deg en tur i trommelen, du og sykehuset her, om de finner ut noe på deg. Du skal få lese rapporten, sier jeg for. Ja, ja. Lutefiskbordet er du jo sjef på initiativtaker og alt på, eller? Ja, ja. Det er jo en sånn tradisjon som vi har hatt nå, det er vel på fjerde året. Vi, men det er jo en arvetagelse av torske... Nei. Ja, det begynte for mange år siden med bilvaskeren, og jeg fant ut at vi skulle ha en torskemiddag, der vi inviterte folk fra Florø og Førde. Men, som en slags... En slags forbrødring. Ja. Jeg følte at her Førde Florø var begynt å bli såpass utvattnet den striden der, at vi igjen kunne samles. Og, sånn. Så det holdt vi på med i mange år, annet hvert år Førde Florø. Når vi var i Florø, så var det masse Førde folk som var ute der, og når vi var i Førde, så kom det noen få floreværinger inn til Førde og var med. For alle vet jo at det er litt lengre fra Florø inn til Førde enn andre veien. Jeg tror det blir postet litt sånn hen veien også. Men kan hende. Ja. Jo da, så dette hadde vi. Men så var det noen års pause, og så fant vi ut at vi måtte ta opp igjen dette her. Og, men da tenkte vi at vi måtte ha lutefisk. Så vi inviterte 110 stykker, og så er det plass til 70. Og så er det sånn at det ble jo fort fullt, og så har vi en sånn regel at de 70 som møter første år, de får første pri på neste år, sender ut invitasjon i to omganger. Ja. Så det er litt drift om disse plassene der. Og her er det jo alt mulig slags folk da. Det er jo venner og venners venner, bekjente. Men de fleste er jo innenfor en av sirklene, kan du si, som en beveger seg i til dagen da.
eller ikke til dag, men sånn normalt sett. I år var jeg veldig spent på om jeg da får dette her til, men så har jo da Scandic Sunnfjord tatt på seg å arrangere dette her for oss da. Og på den måten så kan vi også, har vi også plass til 70 i år også da. Ja. Vi faktisk et par og 70, det har fått inn litt forresten. Det var så fort fullt, for i år tok vi og inviterte alle, tenkte at det korona, og kanskje mange litt skeptiske og sånt, så i år fikk alle invitasjon på samme tid. Så 4 dager tok det, så var det fullt. Og nå står det folk på venteliste, og det er jo kjekt. Og håper at de som, da, i hvert fall de som står på venteliste, også får en mulighet til å komme inn, men det betinger jo at noen må melde forfall. Ja. Men det er jo et godt lag og med gode historier og quiz og ja, mye latter, mye sjåg. Det høres i grunn ut som en sånn klubb for dame når du hører på sjåg og sånt. Bare at det er damene greier å lage samme sjåg med 6-7 stykker. Vi er jo tross alt 70 for å få opp samme lydnivå. Da. Alle snakker i kjerten på hverandre og ingen hører etter hva den andre sier. Så. Men det er et kjekt lag, så vi gleder oss til det. 13. november i år skal det gå sammen. Veldig bra. Og så har vi en spoiler alert da etter. Dette har ikke vi nevnt for noen enda, men podcasten God Knall vekser seg ut av himmelen her, eller opp i himmelen, eller hva heter det? Inn i himmelen. Inn i himmelen. Ja. Så Sunnfjord Hotel lurer på om ikke vi har lyst å være med og arrangere live podcast-sending i jula. Og det er vi særs positive til. Så det tror jeg kan bli veldig gøy. Da skal vi selge billetter og... Dette er helt på planleggingsstadiet enda, men jeg tror ikke det skal ta så veldig lang tid før vi har fått ut noe fornuftig. Og på ønskelista av gjester der, så er jo du med et prosjekt, så du har nå et pågående i årsvis, med erotiske krimnoveller, eller i hvert fall krimnoveller. Ja. Dette er jo en idé som vi kokte ihop. Du hjalp meg litt med noen design-greier, og så... begynte å se på hvor mye du har skrevet egentlig, og hvor bra det faktisk er. At vi faktisk skal prøve å få lest inn alt dette her, og at i hver episode så skal vi legge med et kapittel. Mens åpningskapittelet kommer direkte live ifra Larre-scene. Dette må bli bra. Ja. Hvor kommer disse novellene dine fra? Jo, det er sånn, jeg har jo alltid likt å skrive. Ja. Litt sånn, men jeg liker jo best å skrive om ting som, jeg liker jo best å skrive når jeg kan få bestemme selv hva jeg skal skrive om. Ja. Jeg er ikke så god å skrive i intervjuform, men hvis jeg får en idé... Du klarer å rette litt på disse besvarelsene jeg har hatt, jeg viser alt det. Da skal ikke så mye til. Og det er på tross av at jeg har mindre utdanning enn deg. Så, Du ser det ned tallet og optimismen lite grann. Det handler nok om å stikke fingeren i jorda av og til. Nei, det begynte egentlig på en av disse her vedlikeholdsturene våre til Gran Canaria. Da satt på flyet og kjedet meg ned, så begynte jeg på en sånn krimhistorie som... jeg da sendte til disse andre deltakerne på denne turen om et drap inn i Angedalen. Og så under den ferieturen der, da, så den, ikke ferieturen, det var vedlikeholdsvekk, det var arbeidsvekk. Ja. Så fikk disse her kompisene mine, de fikk da sånn servert et kapittel eller to for dag da, med sånn fortsettelse. Så det er jo ofte, når du begynner å skrive på noe, du har ikke nødvendigvis løsninger på hvordan dette her skal ende, men det blir noe historie ut av det, så lytter du å prøve å samle trådene til slutt, og så kommer en sånn ending på det. Så her var jo, disse her kompisene mine synes at dette her var veldig kjekt å lese, de satt og humret og lo, og sånn, for det er jo, bruker jo litt da, sånne lokale personer, pluss at du lager noen sånne fantasikarer eller personer, da, putter inn i disse her. Og så, når vi var på en tur til Thailand, og jeg og kona mi, så begynte jeg på en ny historie der. Og den sendte jeg også til, da utvidde jeg denne kretsen litt, hvem skulle få dette her. Og så var ikke alle som var på Facebook, så jeg fant ut at Messenger, det er en litt sånn dårlig måte å
og distribuere dette her på da. Så sender jeg på sånn gruppe tekstmelding. Og så vet du, en tekstmelding fra Thailand, den koster jo 2,50. Og så når du har da en 15-16 stykker på den lista der, så blir jo dette der fort noen kroner. Men oppi dette hele det at noen av disse kapitlene, de var lange, ikke bare noen, men egentlig alle. Og så det har jeg jo blitt kjent med nå i ettertid, at en tekstmelding, den på 150 tegn. Noe som jeg førte at tekstmeldingene der gjerne kunne være da på en, la oss nå si, det kunne være 17 og 18 sånne tekstmeldinger på et kapittel, og så ganger du det opp med 17-18 personer, ganger det med 2,50 kroner, ganger ferie på 14 dager, mange så blir dette der faktisk, Telenor, det tok seg betalt 19 000 kroner for at de distribuerte den der historien. Så kan jeg si, jeg ble litt så svett når jeg kom hjem, at arbeidsgiveren min, Berge og Co, kom med den der, lurte på hva som hadde skjedd. Jeg mente at jeg måtte jo ha blitt hacket på et vis der, om utskrift fra Telenor, og fikk tilsendt en... Heil novella. Ikke novella, men det var en tjukk konvolutt med utskrifter på antall sms'er som var sendt. Så... Jeg er vel den eneste i Norge som faktisk, bortsett fra Terje Lyngstad, som har betalt selv for å få distribuert noe. Han har jo en sjanse å få inn igjen noen kroner og selge boka, så jeg får ikke en drit. Ja, men det skal jo koste litt å nå ut sånn i oppstarten, kanskje. Vi får se på det som en slags... Nå, du er jo i gang, sant? Du har fått en fot inn i dette her store godknall-greiene, sant? Og så får nå få lov å lese dette her inn. Du må jo sette deg godt til rette med en konjak, en Chesterfield-stol, og få på en litt sånn behagelig fin stemme, og så lese inn alt dette her. Det skal jeg gjøre. Konjak drikker ikke, så det blir nok akkvitt, og så kanskje et glas øl fra Simatune. Så, ja. Så ja, det må vi komme til. Men jeg antar at det, når jeg skal lese inn dette her, at det da blir filmet at jeg sitter i denne Chesterfield-stolen og leser. Det kan vi få til. med flere, fra flere vinkler. Ja da. Nei, men dette der blir kjekt da. Jeg skal ta på meg den rollen. Jeg må nok skrive om litt grann før jeg leser det. Så var jo vi inn på han naboen din også, herre Knutsson. Jeg har jo også lovt og skal være med et ørende lite bidrag på live-podcasten på scenen på Lareis. Ja, da håper jeg han tek den vitsen om... Det blir nok den. Ja, det blir den, ja. Ja, det blir den. Ja. Da snakker vi god knall. Ja, det er god knall. Det er jo for litt tvil. Ja, jeg kommer sikkert til å... Nei, men dette er podcast live fra scenen på Lareis, det har jeg tro på. Ja, dette tror jeg kan bli gøy. Så vi skal ha, og ikke bare doktor, vi skal ha flere andre gjester. Ja, det får vi håpe. Ja, så dette tror jeg skal... Dette blir god knall. Garantert. Ellers, vi har vel begynt å fylle dette her, men så har jo vi den her berømte tulletelefonen. Jeg var jo litt inn på tankene. Vi har jo en felles, min onkel og din kamerat, vokst opp i lag, bedaglig anlagt oppe i Geilo. Jeg så jo før meg at du skulle ringe han med en forsvunnen hund til din svoger der oppe, en kar som var veldig fortvilet, og nå måtte Torgan egentlig hive seg rundt nå for å organisere seg Facebook-gruppe med folk som skulle være med og leite, og for orga transport og mat og alt for å få i gang et eller annet opplegg der oppe. Så det hadde vært litt vanskelig å si nei til. Ja. Men du har... Men Torgan, han er såpass... bedaglig anlagt, at jeg er litt usikker på om han i det hele tatt hadde giddet å opprette en Facebook-gruppe. Nei, jeg har ikke snakket om det. Det hadde blitt artig å høre hvor han hadde vridt seg. Hvor så hundene vi ikke fikk lære seg selv oppi det. Så er det nok med han er litt sånn menneskekjenner. Han har litt lett for å kunne avsløre deg som person at dette her er ikke seriøst. Ja, ja. Så, han, vi får legge en bære på. Han er vanskelig. Ja. Nei, jeg tenkte på, jeg har en annen som jeg tror kanskje kan være lettere å få litt fram på. Ja. Det er jo han som min tidligere kompanjong og kollega og kompis og sånt, som da nå er eier og driver av reklambyrået Rein Design. Han har jeg jo lurt før på telefon. En gang fikk jeg til å stoppe
stoppe bilen ut mellom Eikefjorden og Florø da de holdt på med et veiarbeider ut, for da var han så sint at han holdt på å klikke på vedkommende som snakket inn. Jeg hadde to telefoner den gangen, og han kjente bare det ene nummeret. Og jeg var Ananiasen, og herja fylkesmagasinet, og ja, da var han så sint at jeg holdt å gå an i 20 minutter, men før jeg brøt ihop og sa til noe. Ja. Men han er sånn, han er lett antennelig, men han teker ting med godt humør og er ikke langsint og sånn, så så nå, nei, men i dag er det et forretningskonsept du skal ha med. Ja, jeg lurte på å prøve og lurte på hvordan han er som potetselger. Nå har forresten hørt den om disse to karrene som reste rundt og svelte poteter. Nei, nei, nei. Nei, det var to karer oppe fra, jeg husker ikke helt om de var fra Viksdalen, eller om de var fra, men det var i hvert fall en grend utenfor Førde, og det hadde, for de kjørte rundt og selte poteter. Dette her er jo noen år tilbake da, så de kjørte en gammel Opel Blitz, en karm på poteter. Og han, broren, eller han, ene, han, det var brødre, så han, ene, han hadde da oppdraget med å være sjåfør, og han ringte på døren eller banket på. Da var han bort på et hus der, og bunket på, og ut kom det en dame da, i flott sånn neglisjé. Og det var jo unker han der, eller det var han slået begge to. Så han fikk jo litt store øyne når hun kom ut, og så han begynner jo å stamme litt, og så sa han, jeg lurte på om du var interessert i å kjøpe potet. Ja, sa jo da damer, det kunne kanskje være aktuelt. Hva er kiloprisen da? Den er 4 kroner. Ja, det var litt dyrt, tykte hun. Hun sa at jeg synes det var litt dyrt, og så dro hun litt, denne neglisjeen litt til sides, og så blottet inn i brystet sitt, og så sa hun at hva var kiloprisen? 3 kroner kiloen. Ja, så det var liksom fremdeles litt dyrt, så hun dro til sides den andre, og så den andre brystvorten kom til syne der, og kiloprisen den var så 2,50 for kiloen. Og så tok hun handas da, og så la hun den bort på brystet. Så er det mulig å få ned kiloprisen litt mer? Da lytter jeg nesten bort, og så hører jeg med broderen, fordi at jeg får i vekken knullet vekk et helt bilas med potet. Så jeg vet ikke, for Sean Klofstein, man har noen gode ideer til å bekvitte seg poteten som vi skal selge. Så, nei, jeg har en kjenning i Lærdal, han har lovt at jeg skal få kjøpe 1500 kilo med Lærdalspoteter for 2 kroner kiloen, og det har jeg tenkt å få Klofstein med meg, og så skal vi selge det utenfor Elvetorget nå på lørdagen. Ja. Så vi kjører man. Ja, men dette kan bli spennende. Er du oppkoblet? Ja. Gjorde dette her før det blir? Jeg tror jeg skal være oppkoblet, ja. Så vi får prøve å se hvor dette her går. Kan du høre, man har noen ideer til hvordan skal fortelle det. Han er vel litt som meg, litt sånn meget kreativ type da. Ja. Om han har noen innspill, hvis han først går noe på, om han har noen innspill for... Når dere først har noen regger dere tema i bordet, ja. Eller skulle dere ha bord eller kjøre rundt? Nei, vi selger det for bilen hos. Han har jo en varebil på Rein Design, vet du. Ja. Så lager vi til noen plakater, og så klistrer opp lærdalspoteter til 8 kroner kiloen, eller 10 kroner kiloen. Det er jo billig, ikke det? Jo. Kanskje, jeg vet ikke. Jeg stod og plukte potetene her i laget her på sånn siden. Jeg har plukket potetene. Da gjorde vi før når vi gikk på skolen, og sånn, så fikk vi av til... Jeg har jo til og med plukket potetene inn på garden til Asbjørn. Ja, jeg husker det, ja. Ja, det husker jeg. Har du plukket potet i år? Nei, i år har jeg plukket potet i en av kun i butikken. Ja, ja. Men ja. I gamle dager så var det helt uhørt for oss bønder å også kjøpe potet i butikken. Ja. Ja, nei, det husker jeg. For gammel før, det var kvart bid i går. Men nå fikk noen gamlingen i verden over seg hjemme, så han satt potet i år. Men ja. Nei, vi har ikke dyrket potet på flere år. Ja. Beste minne jeg har med potetplukking og sånn, da var jeg helt pikkende liten. Da husker jeg satt i stovet og følte med, for da hadde farfaren og skulle ta potetstokken. Og da tok han den gamle fôrreisteren som stod nede på, i sandtaket og koblet på traktoren, og så tok han av hele toppen, og så
rigget han seg til, og vi fikk ikke lov å gå ut. Så han drev på helt til resten foran sånn stein med størrelse på en handball gjennom støvruta til Gunnaren borte. Da var det slutt på denne patenten der. Men de klasse foreisterne, de hiver gårde. Hvordan får vi dette her på sånn der... Må vi ha sånn mikrofon her nå? Vi prøver. Hei du. Halloen, du opptatt? Litt vettet. Kan jeg ringe deg om 10 minutter? Det var litt lenge. Jeg skulle egentlig... ta så... Jeg bare ringer. Fem minutter. Men ikke lenger. Ja. Det litt, jeg må bare ha en sånn kjapp avklaring på noe her. Så. Ja, ok du. Flott. Hei. Fint, hei. Ja, nå tar vi tida. Ok. Ja. Ja, 5 minutter for da. Ja. Det er lov å prøve, men det er ikke, det er ikke alltid det er klart for. Nå har ikke jeg noe kalt her. Jeg har ikke plan B. Jeg har vært veldig heldig å slippe unna, men det er klart, jeg gir meg mye lettere på meg selv enn jeg med gjestene. Jeg hadde jo sindrene, så at jeg hadde vridde seg. Han hadde lite lyst til å ringe til Stian, men det gikk jo sånn annet. Ja. Da kan vi nå se om vi finner plass til noe mer her. Skal vi se her. Jeg synes jeg så på et eller annet her i sted. Du hadde jo... Du skulka jo litt en skålatur på en måte, men samtidig var ikke du helt vekk allikevel. Ja, den ja. Ja, da er vi tilbake. Du nevnte det jo innledningsvis at du var... Du held deg litt i form. Jeg held meg litt i form. Ja. Men nå ringer du. Nå ringer. Vi tar den etterpå. Hallo, ja. Hallo? Vent litt. Hallo? Hallo? Hallo, ja. Ja, det var det. Det er liksom moderne telefoner, vet du. Ja. Du, nå skal du høre noe. Dette her er litt sånn her... Vet du hva faen skal jeg si? Dette her er litt sånn på kanten. Men hør om du er med. Jeg skal jo neste år... Så skal jeg, nå er det langtidsplanlegging igjen. Neste år så skal jeg være sånn konferansier på denne her veteranfotballturneringen som jeg har inne i Lærdal hvert år. Jeg vet ikke om du har hørt om det. Nei. Hei? Nei. Nei. Nei, men det er jo noe, det er jo Mini Jakobsen og alle disse her folka er jo der inne hvert år. Nå ble den jo avlyst i år, men det prøver vi på igjen neste år. Så kommer klue her. Betalingen for dette her. Jeg har fått et jævlig godt tilbud, så jeg lurte på om du er med på. Her snakker vi provisjonsforslag. Hva har du kalt det? Provisjon? Provisjonsforslag på omdirigerte penger i et lønnssystem. Ja. Nei, det er ikke det. Dette er helt 100% privat, så dette her er ikke noe... Du, hva sier du til å være potetselger? Hæ? Jeg skjønte at det kom. Du, jeg får altså kjøpt 1500 kilo med lærdalspoteter for 2 kroner kiloet. Og det har jeg sagt at det kjøper jeg, og det skal jeg selge utenfor torget nå på lørdag for 15 kroner kiloet. Og så har jeg avtale med Geir Loftsnes på Spar om at det som jeg eventuelt har hatt det, det kjøper Spar for 5 kroner kiloet. Så her er det, det kan ikke være noe annet enn vinn-vinn. Men du må lage noen plakater. Vi må bruke den der varebilen din for å reise inn og hente disse der potetene. Og så deler vi pengene 50-50. Skal jeg stå opp på torg og selge poteter? Jep, jeg og du. Fra vaskbyrå. ja, men faen, vi må jo ha inn noen penger her. Sant? Og dette er snaue penger. Dette er... Får du de ferdig i påsa der inne? 5 kilos påsa. Ferdig. Ja. Hvor mye blir det per sekk? 5 ganger 15, det er så langt han ikke har reknet, men jeg vet at jeg sitter igjen med 13 kroner kiloen.
2 kroner kiloen. Jeg får kjøpt det for 2 kroner kiloen som en del av, i stedet for at jeg tar ut honorar på den der konferansejobben, så får jeg kjøpt det så der for 2 kroner kiloen. For en av de som med der, han jo, ja, det jo litt tosje. Det galnast, jeg har hørt. Ja, ja. Men, greia at vil du ta deg inn i morgen etter jobb og hente deg? I morgen? Nei, i kveld skal jeg være på denne borte. Ja. Men du skal selge dem for, hva du skal selge dem for da? Jeg tenkte 15 kroner kilo. Hva koster det i butikken da? 15, det koster i alle fall 15. Jeg tror det koster 20. Jeg var nå på Coop og kjøpte noen poteter. Jeg bare tenkte, så jeg kjøpte noen poteter og en kasse øl. Jeg betalte over 400 kroner for det. Potetene er så dyre. Ja, de er jo jævlig gode også, potetene. Disse er gode. Lærbærspoteter er jo landskjent. Det er ikke noe problem å selge dette der. Det står noe, de selger noe på pøls og ost og noe sylt og noe urtegreier oppe på noe glas der for flere hundre kroner. Det er jo easy peasy. Ja, men så lenge Loftsnesen, han teker jo resten uansett. Ja, men da må du ha på deg ren designforskje når du står der. Nei. Jeg tenkte, ja, nei, men det går helt fint. Jeg tenkte, skulle du stå i Berge? Berge og Co. Det litt nye greier. Nei, men hva sier du? Jeg må gi et svar i dag, da. Kom jo litt sånn der kjapp på. Jeg reiser inn i morgen etter jobb. Ja. Til Lærbo og utgjenn. Ja. Og så skal jeg stå på torget på lørdag. Ja. Jeg tenkte at folk kan bare betale. Hvor mye tjener du da? Skal vi se, det blir noen... Hvis du sier 10 kroner kiloen da, og dette er snakk om 15 000, så er det 15 000 hvis du får selt alt på torget da, men hvis Loftsnesen er det, så sier jeg en 10 000 lapp eller noe sånt. Det er noen 5 på hver. Det er ikke så verst for en lørdag. Det er jo faen om en strukturbetongnivå. Så så. Nei, men kan ikke du tenke på det, så gjør du meg en lyd før. Jeg har ikke vinterdekk på bilen. Det er noe punkt igjen. Er det snø inn i Lærdal da? Det har vel ikke regnet inn i Lærdal? Nei, jeg må tenke på Sogndalsdalen, ikke? Ja, nei, men det tror jeg ikke. Nei, men det går noe annet. Nei, jeg spørste Robert om han hadde nok bil der, men du vet det på Berg og Co. Han låner jo ut biler til Kreti og Pleti, sant? Skulle jo tro at det var sånn utleiebyrå der nede. Nei, han driver noen god kundeservice. Ja, ja. Men du... Det var klokka 2:30. Jeg må bare høre om jeg har noen kjæringer i morgen, skjønner du? Ja. Og så kan jeg ringe deg når klokka 4:30. Ja. Ja, men det går bra da. Det går sikkert til jobb. Og der gikk han 5 år på god knall med Simon Ries som potetselger på Elvetorget i Lammetorfossen. Ja, hvem var det der? Det var Simon. Vi sitter i studio nå og spiller en podcast. Så du... Jeg kommer på lufta. Ja. Nei, men det er bra pågangsmot. Ja, dette er... Du er et ja-menneske. Mm. Ja. Men du får ta med deg vin. Jeg lurte på om jeg skulle selge noen gullrøt også, når vi først var i sving. Noen nepe eller hva. Det satt langt inne, men jeg hørte du... Ja, du landet vel på at dette kunne gå. Ja, jeg skal ringe når klokken er 4:30. Ja da. Jeg regner med vi får lov å bruke dette her. Ja, det kan du ta det faen på du får lov. Ja, da får vi vel. Nei. Du kan ikke være den første som nekter på det. Er det spøk, eller? Hæ? Hva er det for noe? Det, har ikke du hørt på? Vi har jo telefonspøk i nesten, ikke hver sending nå, men... Men Per Øyvind Helle, du skulle hørt han, jeg skulle ringe og ta over temposeminaret i Florø. Ja. han var noe målløs, men ja. Nei, men vi har fått lov å bruke alle telefonspøkene så langt, og du har den ikke. Ja, er det en telefonspøk? Det er en telefonspøk. Ja, det er en telefonspøk. må jo ta deg som vi tror kan gå frem på. Nei, men du...
har vært nettstruktur på tog. Ja, det firmaet har du lagt ned for lenge siden. Ja, det jo 10 år siden. Ja. Jeg må faen ikke bruke det der. Nei, ja, det må jeg jo få lov til. Nå må ikke du si så mye mer, for det her blir jo sent. Alt gjør det nå. Hvor tid dette der blir sent? Det kommer fredag. Ja. Ja. Så banne ikke uka. Ja, ja. Må ikke banne når du på løfta. Ja. Nei, men vær noe sportig og la oss bruke dette her, så vi får komme oss videre. Det greit. Tusen takk. Yes. Vi snakkes du. Ha da. Ha da. Ja, det, men det viktig å få fram ren design der. Ja, ja. Du kan si det en gang til. Det viktig å få fram ren design. Ja. Det viktig. Vi driver med god kommunikasjon uansett plattformer. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Det greit. Bra, ha det. Vi snakkes. Ha det. Ha det, ha det. Ja, men du fikk han noe med da. Ja, ja. Ja, han satt kanskje litt langt inne, men ja. Ikke om han helt så for seg at han skulle stå der nede som potetselger. Nei, det tok litt tid å synke inn det bildet sikkert. La oss se boken en gang, så heter min en guttedrøm av Jeffrey Archer. Ja. Det er jo en fantastisk bok da. Jeffrey Archer er jo en helt rå forfatter. Ja. Det handler om en som stod på torget og selgte poteter bort i London. Fattig. Og så begynte han å tjene penger og sånt, og til slutt så var han så rik at han kunne jo kjøpe hva han ville. Og det, ja, det hadde jo selvsagt noen oppturer og nedturer i forhold til første og andre verdenskrig og sånt, da. Men når han da var blitt gammel og kunne gjøre akkurat hva han ville, kjøpe akkurat hva han ville, da reiste han tilbake igjen og begynte å selge poteter på torget, fordi at det var det kjekkeste han visste. Det var liksom... Ja. Ja. Så det er jo selv potet, det skal ikke kjimse av, altså. Nei. I hvert fall ikke hvis du har en Opel Blitz og kan reise rundt på døren. Ja, nei, ja. Jeg vet ikke hvem du styrte med henne dagen, men det var et eller annet sånn. Hvis jeg hadde hatt så jæklig mye penger, så jeg kunne blitt en Forrest Gump-opplegg. At, ok, da var ikke penger et problem, da kan jeg klippe plenen for kommunen, og da tenker jeg at jeg har betalt for heller. Bare sånn, og gjerne, du må liksom gjøre noe enkelt. Det tror jeg er viktigast, det er at jeg har noe å gjøre på. Ja, det er veldig viktig. Altså, har en grunn til å stå opp på morgenen. Det er også da, ja, og ditt er også å ha skikkelig dårlige dager. Jeg hadde den, for her er ikke så det veldig lenge siden. Jeg kunne bare satt meg ned og grene, tror jeg. Men så trøster jeg meg med at du må jo ha disse dagene her for å få de skikkelig gode dagene. Mm. Og det er jo både dager og perioder og alt. Altså det er, du har nydelige, fantastiske dager, men det blir ikke så fantastiske hvis ikke du har hatt disse helt forferdelige dagene av og til. Nei, nei, du, må jo, altså, du kan ikke ete biff hver dag. Det er ikke godt å ete biff mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Det var sikkert den rikingen hadde gjort. Ja. Så, tilbake til potetene. Kok noen poteter, finn noen sild. Og... Et slag for poteter! skal vi se, vi var vel midt i historien med deg og Mr. Holviken. Ja. Nei, vi kan ta... Han kommer opp i en del podcaster her. Holviken, ja. Det er ikke så rart heller. Han har jo en stor omgangskrets, og han er jo kjent for å ikke ha noen filter eller legge noe særlig imellom han kan. Jeg har jo hatt den gleden av å ha kjent den mannen i fryktelig mange år, på godt og vondt. Ja. Engelskkunnskapene er jo en ting, så det kan du holde en hel kveld på. Kanskje han skal være med på den der podcasten bort på hotellet? Ja, det spørs det. Men ja, det var jo sånn at for en del år tilbake da, faktisk, vi snakket 12 år tilbake, da la seg en artikkel i en avis om at fra du er 44 år, så skal pilene peke oppover. Altså da, fra 44 og utover, da skal livet bli bedre og bedre. Og det er fordi at du, sånn, det er statistisk sett og gjennomsnittlig og sånt, da er jo ungene begynt å bli voksne, økonomien skal bedre seg, og du får bedre tid til deg selv og sånt. Og da tenkte jeg at, da var jeg 43, det var et halvt. Tenkte jeg, ok, jeg blir 44 om et halvt år. Nå tenker jeg så det knaker. Jeg tror jeg er 43 nå, ikke? Ja, jo, du har litt grann tid på det nå. Men da tenkte jeg at, ok, hvis at du kan være i god form når du er 44, og så skal alt peke oppover, det må jo være et sånt pluss. Ja. Så da satte jeg i gang med et sånt treningsopplegg, da med Roy Sunde, som da var arbeidskollega og kompis, han var personlig trener. Ja. Og så har jeg trent et par veker da, så kom fikk Sten Kjetil Vilvaskar Holvik. Han fikk et gavekort av broren og faren på det samme treningsstudio som jeg trente på da. Ja. Jeg tror det, jeg ga det meste han på kødd. Men han begynte jo å trene da. Ja.
Og så hadde vi et mål med denne treningen. Det var at vi skulle delta i, på Skåla opp. Og vi skulle stille i konkurranseklasse. Ja, da hadde vi et mål å springe, trene. Og dette, vi reiste inn til Loen da når vi, etter et halvt års tid, og følte oss i rimelig bra form. Holbæk hadde stor fin båt på den tiden, så vi tok båten inn til Loen. Og så, i mellomtiden på en fest da, så hadde vi, da hadde vi vedda også 1000 kroner til vinneren. Så kom vi på startstreken. Holviken, han slo meg med cirka 10 minutter. Og tiende våre, det var jo ikke så forferdelig spredt. Vi visste jo hva slags tid vi hadde, men vi visste ikke hva slags plassering vi hadde fått i dette løpet der, når det var klassen vår. Og vi stilte vi da i sånn klasse 40-45 år. Og godt fornøyd, men nå på vei ned igjen, så sa jeg Holviken, fy faen, dette der fjellet her skal jeg aldri mer opp, aldri mer skal jeg opp på dette fjellet. Så sa jeg, kjempefint, sa jeg, da skal jeg gå neste år også, for jeg må slå tida di. Men skal du gå neste år da? Ja. Ja, da skal jeg være med. For sånn er han laget. Han er sånn konkurransemenneske. Og så kom vi ned igjen, og du var kommet ned igjen på hotell, hadde fått, eller det vil si vi var innom hotell, jeg fikk oss et par øl, da gikk vi ned i båten, og skulle vaske oss og dusje oss, og gjøre oss klare til festen på kvelden. Og da kom det en tekstmelding fra revisor Hans Magnar Hansen, der han skrev, gratulerer gutter, de tidene der har du holdt det 6. og 20. plass i klasse 70-75 år. Da skjønte vi at vi må trene mer hvis vi skal hevde oss litt høyere opp på lista. Litt nedtur, tok litt av stoltheten. Så dette ble jo starten på et langt sånn skåla-eventyr. Vi har jo gått stort sett hvert år siden den gangen. Men så var det et år, det var det året jeg begynte i Berg og Co. Da sleit jeg med betent hofte. Men jeg hadde meldt meg på. Og så fant jeg ut at jeg kan ikke gå dette der. Det er ikke sjanse. Jeg kommer ikke meg opp på skåla med den der hofta her. Så, hun var kanskje utsletet på trøkken-trøkk. Det kan godt hende hun var også. Det er jo det som er at skåla opp er jo helga etter trøkken-trøkk. Så det er ikke den helt optimale oppladningen på noen måte. 90 også, mil på asfalt. Ja. Og så... Nei, for vi oppsatt at, ok, jeg kan jo gjøre en innsats der oppe, fordi at Berg og Co. er jo en av sponsorene på dette løpet der. Og vi bruker jo å frakte folk til og fra Tjugen, altså startområdet der, og til hotellet. Så jeg tenkte, ok, jeg kan gjøre en innsats der, jeg kan kjøre biler, eller kjøre bil og frakte folk. Ja. Så var vi nede i dette der teltet på fredagen, og Holviken skulle hente startnummeret sitt. Jeg var med han ned, og så ga jeg beskjed om det at jeg er påmeldt, men jeg kan ikke delta. Nei, det var jo synd, sa hun i sekretariatet der. Da stryker jeg deg fra lista her, sa hun. Men så samtidig så ga hun meg startnummeret. Du får jo en sånn pose der med litt sånn greie oppi. Og denne tok hun med meg og holdt på rommet, og så som vanlig så åt vi litt middag om kvelden der, og Holviken han styrte på å pakke sekken sin der, og sånn. Så jeg så på dette startkortet. Det er jo sånn elektronisk brikke på baksiden der. Og så tenkte jeg, om det går an å gjøre noe med den brikka der. Så mens Holviken da var inne på toalettet, han bruker jo alltid å gå på toalettet 6-7 ganger, og da sitter han, og det tar litt tid. Så mens han var der inne da, så tok jeg den der startbrikka mi, og så la jeg gå nederst i sekken til herr Holvik. Og så tenkte jeg, det skal bli artig å se hvor dette går. Og så, ja, jeg drev nå og kjørte bil der, løpet var jo kommet godt i gang, og hadde nå vært der en stund, og plutselig så plinga det på telefonen min, din tid er 1.50 et eller annet, og sekunder. Så. Ja, ja, ok, det er nå registrert at jeg er kommet i mål på toppen. Det var jo ikke så verst. Og... kaldt og surt var det den dagen der, så når Holviken kom ned igjen, jeg får kjøre han der med bil fremdeles, så skal jeg ned, så kommer jeg til, så sier jeg, skal du sitte på ned igjen? Nei, jeg går. Så sier jeg, hva var tida da? Jeg vet ikke, jævla kaldt oppe, jeg var bare å få på seg klær, og så kommer jeg ned igjen. Så sier jeg, du lå på en sånn der 1.55, et eller annet, så, ja, kan sikkert stemme. Men snakkes ned på hotellet etterpå, bare kom ned, jeg er ferdig med bilen, og så tar vi øl på hotellet. Ja, så går vi ned da, så parkerte jeg og sette meg inn, da satt Johan der i lam noe,
nytte sin velfortjente pils og litt mat, og så da tok jeg opp resultatlista, så sa jeg til du, det var en 55-38 eller noe sånt. Ja, det kan sikkert stemme. Så jeg, men det jo, jeg har jo, jeg ligger jo bare 2 sekunder bak deg. Hæ? Jeg er jo bare 2 sekunder bak deg. Hæ? Og så kom det noen andre folk da, så du, har du vært opp? Du, jeg så jo Holvik, jeg satt og så spørsmålstegn. Altså. Jeg synes jeg så du kjøre bil i sted. Ja, ja, ja. Nei, men tidlig ned igjen. Holvik, hva er det som skjer? Ja, så måtte jeg jo fortelle ham noe, så hadde, hva jeg hadde gjort da. Synes noen han var litt morsomt, jeg synes noen andre var morsomt. Så satt jo folk i Førde og sjekket disse resultatlistene. Sant? Det jo også at Tore Fossen, 2 sekunder bak Sten Kjetil. Nei, Sten Kjetil må jo gjøre noe med dette treningsopplegget sitt. Han driver jo jogga og springer hver eneste dag hele veka. Mens Fossen, han gjør jo ingenting. Bortsett fra at han går på pub og ser fotballkamper og drikker øl. Og sånt, så Holvik, han må endre på treningsopplegget sitt. Ja, så dette var jo fremdeles litt morsomt og sånt, men så begynte gratulasjonene å hagle inn på Facebook og sånt. Da heter gratulerer, godt jobba og sånt, sånt, sånt. Kjempegreier. Kona mi ringte og lurte på om jeg hadde gått, fordi at hun hadde fått med seg litt her. Ja. Så greia var at på kvelden så fikk jeg så jækla dårlig samvittighet. Ja. Dette er jo et offisielt løp. Ja, ja. Sant? Du står der med en offisiell oppføring. På en konkurranse som jeg definitivt ikke har deltatt på. Sant? Så jeg måtte jo gi beskjed til et brendefur der oppe om at den der, dette måtte, måtte slettes. Og sånt, ja. Først var han litt sånn stram i maska, da, men så skjønte han at det var jo egentlig litt morsomt også. Da. Så, ja. Så jeg har en sånn uoffisiell skåletur da, som... håper jeg sletter nå da, sånn for rettferdighet. Det som eneste hadde vært bedre, det var at du hadde tatt han før Holviken, altså at du hadde vunnet over han, ja, men ikke han hadde sett deg i bilen, ja, men at du ikke hadde avslørst det. Ja, men da måtte han ha hatt sekken på, fram på magen. Ja, men jeg vil ha på en annen deltaker. Ja, ja. Det får vi gjøre neste gang. Ja, ja. Jeg sprang for øvrig på halvmaraton i Oslo og på Hasset startnummer da. Ja. En gang, jeg ikke var påmeldt, men han var, og så kunne ikke han delta. Så da bytte du navn? Ja, da bytte jeg navn, sprang jeg på han. Likte, han syntes det var helt i orden, helt til det som så hva slags plass jeg kom på. For da hadde han en fryktelig dårlig tid. Egentlig fikk jeg en jukser, sånn sett jeg etter til. Tenk på det. Ja. Ja. Nei, du er en ærlig og redelig, så jeg kjenner deg. Ja, så er det nok med at vi har ikke mer gøy enn der vi... Så lenge sånn... Altså, det er jo der jeg tenker også. Vi svindler jo ikke noen. Det er jo dette der å finne denne hårbalansen, for alle, av og til kan jeg dra for langt. Det, du var inne på Hamar i sted, han broren som jeg held med mye med, han var... Vi var i Oslo på besøk til en annen kompis, og så hadde han bestilt flybilletter, så kom han med og viste billetterne. Så han bestilte Simone i stedet for Simone. Det forbannet kuken. Så var jeg inn til båten og sa, Bård, har du en kniv? Kan du ha en kniv? Jeg får låne en sånn stor kjøkkenkniv. Så jeg lånte en kjøkkenkniv, så jeg hivde den opp i handbagasjen hans. Og sa ikke noe på det. Og kom opp på gatmålen, jeg kjenner du begynner å kittle i magen. Faen, du drar dette litt langt nå, for jeg vant jo ikke helt konsekvensene av hvor dette går. Han, og så står han foran meg, og vi står inne i en kjekk reie, og så står vi og velger hva som sikkerhetskrever skal gå gjennom. Og jeg, til slutt, når jeg ser hva han velger, så velger jeg en helt annen, går jo helt på hans sida. Og så ser, står jeg og følger med på hodet, han sitter på skjermen der, hun sitter og sånn der og følger med, og plutselig så kvepper hun til å stoppe liksom, og telefonen, og tenkte, oi, oi, oi. Og så der kommer Securitas, flere Securitas vakt bort, og begynner å avhøre han, og han står, hæ, nei, og rister på, nei, han, så... Og jeg så jo flere, vet du. Og han ble spurt, har du med deg kniv til slutt? Han sa, først ble han spurt om han hadde noe, og så var det, har du kniv med deg? Nei, er du helt sikker på ikke du har? Ja, han hadde ikke kniv med seg, det var han helt sikker. Og så åpnet jeg baggen, og først så ligger det, bare 40 centimeter stor kjøkkenkniv. Og han har jo helt satt ut, og så ser han bort, og jeg holder på å le med kroket til bort. Men det gikk jo bra da. Jeg har mistet, tror jeg, 2 eller 3 jaktkniver selv der. Så det er liksom, men det er klart, det er litt mer uforskyldt, for det ligger i 6 jeg bruker, sånn. Altså, og det skjønner jeg sikkert. En sånn kjøkkenkniv, du har ikke noen grunn til å dra med deg en sånn oppå dongerbuksa, liksom. Skal jeg jo ikke. Skal ikke. Så det var det jeg var litt nervøs på, hvor, men det gikk noe bra. Det er bra. Ja, men han var liksom, faen du fyr, hva faen kan du kødde med deg altså? Nei, det er noe med at av og til så får han jo tilbake igjen. Ja. Oh, ja. Men det er jo sånn, det er litt enn du bare tåler. Ja. Serverer du, så må du ta imot. Vi må da. Det krydder hverdagen. Hva er, jeg frykter den tiden. Den er sikkert oppi... Ja.
Nei, en og en halv. Er vi en og en halv time? En og en halv time har vi satt her. Uff, faen av meg. Nei, da tror jeg vi slutter ganske fort. Nå skal ikke vi ha noe ja. Mer. Ingen flere historier nå. Nei. Nei, men det er greit. Det er nok. Men... Vi skal spore innom. Jeg har litt enda dårlig samvittighet for denne her bløen min med Knut Holmen ute. Men i hvert fall igjen takker deg for gaven som vi har fått til den som har den beste utfordringen her på God Knall, og ikke minst pianisten vår. Så begge har ene skal få, andre har fått vikentur på Knut Holmen for to personer, overnatting i to døgn med utsiktsrom, fire retter middag, havets festbord, verdi over 7000 kroner, der de kan ta spa, se fantastisk kjekt ut i Kalvåg, der de ser bort, og det er sandstrand og solarium og bar og helt og boblebad ute, og veldig, veldig kjekt. Tur til Dosabu kan du ta, fisk eller kjærgårdskruse, kan klyve deg opp på Hornellen, eller du kan ta den nye kokbad som skal komme. Det er sikkert det første på hele Vestlandet som får flytende bastu liggende i halmbassenget. Og så hører litt på gode gamle Svenning for oss, det er jo fantastisk bra. Ellers så ønsker vi så gjerne å få inn tips til tulletelefoner. Har du en litt stresset mor, eller en forkavet far, eller bror, eller søster, eller nabo, eller en eller annen som er litt oppkavet for et eller annet om dagen, så send inn tips til enten Simon Vie personlig eller inn til godknall@spray.no. Og med det så vil vi takke veldig Tore Fossen for at du møtte opp her i dag. Vi har jo helt glemt å skryte av Trøkkfestivalen vår, men la gå. Tusen takk til Mats som styrer teknikken. Tusen takk til Asbjørn på piano. Og så ønsker vi alle sammen en riktig god helg. Måtte det bli moro denne helgen også. Det får vi håpe på. Vi satser på det. Jaha! Og ikke minst tusen takk til Glassmester Holvik som sponsrer denne episoden her. God helg! Yeah!